Hei, jeg heter Inge Merete Hobbelstad. Jeg er kommentator og kritiker i Dagbladet. Jeg er litteraturviter av utdannelse. Jeg har skrevet en fryktelig lang bok om William Shakespeare. Og i dag tenkte jeg at jeg skulle snakke litt om en bok som har hatt en spesiell plass i hjertet mitt størsteparten av tiden jeg har levd, nemlig Alexandre Dumas' De tre musketerer. Og jeg har skrevet et lite foredrag som jeg har kalt Musketerene og meg. En vinterkveld da jeg var rundt 10 år gammel, tror jeg, så satt jeg ved kjøkkenbordet hjemme med en kopp nylaget kakao ved siden av meg og nesen i en bok. Da med ett kom moren min stormende inn i rommet. Og nå, bare så det er sagt, jeg kommer fra et sånt hjem der det å sitte med nesen i en bok var sett på som en uomtvistelig god ting. Men tilfeldigvis så var akkurat dette kvelden da moren min hadde rukket å be meg om å gå og rydde rommet 4 ganger allerede. Så da hun kom inn og så for 5. gang at jeg hadde ignorert eller glemt denne ordren, så rant det rett og slett litt opp. Hun tok tak i boken jeg leste og kylte den i veggen så sømmen i ryggen gikk opp og boken gikk i 4 deler. Jeg gikk og ryddet rommet etter det. Men boken jeg satt og leste i, det var altså første bind av De tre musketerer. Alexandre Dumas' røvroman, som første gang kom ut som avisføljetong i 1844. Historien foregår i Frankrike på 1600-tallet, og dette fremsto for meg som et på alle måter mer fargerikt og farefullt sted enn min egen hverdag. Men det som er interessant for meg, det er at flere generasjoner lesere, samme med hvilken tid de selv tilhører, har syntes at akkurat dette stedet har vært et så attraktivt sted å flykte inn i og drømme seg inn i. Den boken som moren min kastet i veggen, det var en grunn til at den gikk så lett i stykker. Og det var fordi den hadde tilhørt faren min da han var barn, og både han og jeg hadde allerede rukket å lese den i film. Og i dette lille foredraget så har jeg lyst til å si noe om hvorfor denne historien har vist seg å ha slik tiltrekningskraft over så lang tid, og litt om hva vi kan gå glipp av når klassikere som De tre musketerer ikke lenger hører til de litterære orienteringspostene, de som alle boklige barn med respekt for seg selv føler at de bør ha vært innom. Året er 1625, og unge D'Artagnan reiser fra Gascogne sør i Frankrike til Paris på en sliten gul hest og med noen få mynter i lommen. Han har en drøm om å bli musketer, altså en av vaktkorpset til kongen av Frankrike. Men ting går selvfølgelig ikke helt som planlagt, og allerede første dagen i Paris så klarer D'Artagnan uten å ville det å fornærme de tre ypperste av kongens musketerer, Athos, Porthos og Aramis. Og han blir utfordret til duell av dem alle sammen. Skjebnen vil det likevel slik at D'Artagnan snart er alliert med de tre andre i kampen mot den intrigante kardinal Richelieu og hans fremste agent, den å så vakre, men akk så onde My Lady. Det ene farefulle eventyret følger det andre. Det er hoffintriger, det er fektekamper, det er skuddvekslinger, og det er en god del erotiske eventyr. Og noe av grunnen til at dette er så meddrivende, er at hovedpersonene er så distinkte og karismatiske. Eller det vil si, kanskje gjelder dette D'Artagnan i litt mindre grad enn de andre. For D'Artagnan, altså han er jo leserens avatar. Han er litt pregløs på den måten slike hovedpersoner ofte er, for at veldig mange forskjellige lesere skal kunne tenke at han er deres representant i fortellingen. Men persongalleriet som omgir ham, det er altså en ordentlig godtepose. Du har Athos, som er behersket og intelligent og forfinet, men også plaget av en ukjent fortid og med en hang til å drikke for mye. Det antydes tidlig at han er en aristokrat i skjul, for her er vi altså i et univers der edle ansiktstrekk, et edelt vesen og en edel tittel som regel henger sammen. Porthos er historiens klovn. Han er voldsom og forfengelig, mens den mildere Aramis også gir forfatteren en anledning til å komme med mild satire. Han snakker hele tiden om at han egentlig vil bli prest, men er rett og slett for glad i kvinner til at det kan bli noe annet enn snakk. Men det er en vesentlig egenskap ved De tre musketerer, at du husker skurkene like godt som du husker heltene. Du har den vakre, men dødelige My Lady, den mystiske greven av Roquefort med et arr tvers over ansiktet, og ikke minst, mesterhjernen selv, førsteministeren, kardinal Richelieu.
Fordi skurkene smarte og karismatiske, så fremstår kampen mellom dem og musketerene som en jevnbyrdig kamp, der motstanderen fortjener leserens respekt. Dette noen nyere underholdningsfortellinger og actionfilmer alt for ofte slurver med. Og dette så klart ikke dype persontegninger på noen måte, men både skurken med arr i ansiktet og den forføriske mordersken jo blitt klisjéer i ettertid. Men disse skikkelsene altså risset opp med presise, sikre streker. Jeg har snakket med mange lesere som nesten har glemt alle de oppdiktede skikkelsene de leste om som barn, men som fremdeles har levende bilder og minner om Athos og My Lady og kardinal Richelieu. De tre musketerer også et produkt av sin tid, og da mener jeg ikke 1625, men 1844. For det første ble romanen skrevet i et Frankrike som var utmattet etter flere tiår med revolusjon og napoleonskrig. Borgerkongen Louis-Philippe satt på tronen, og Frankrike hadde liksom stivnet litt. Det var blitt forsiktig og småborgerlig og reaksjonær, og begeistringen både for den revolusjonære ånden og for han som en gang virket som en frigjører, nemlig Napoleon, var borte. Og dette var selv om det var mange som i det stille sterkt mislikte den autoritære dreiningen i samfunnet. Alexandre Dumas var definitivt en av dem, og det mange som har lest De tre musketerer som en indirekte kritikk av hans egen tid. Verdisettet i romanen nemlig ganske annerledes enn de pyntelige og litt satte normene som Dumas og hans samtidige levde med. Faktisk De tre musketerer nesten påfallende amoralsk. Dette et sted der folk dreper hverandre hele tiden, for fote og for bagatellen. De kan sukke over at de nødt til å bruke tid på å drepe en frekk forbipasserende eller en politisk motstander, lire av seg en kjekk replikk i etterkant og deretter ikke tenke mer over saken. Forelskelser finnes, men sex løsrevet fra kjærlighet og eksisterer først og fremst som impuls og som handelsvare. Musketeren Portos har egentlig ikke råd til hest og våpen, men gjør skamløs kur til den kjærlighetshungrende Madame de Coquenard, som dermed overtaler sin tørre ektemann til å gi Portos penger. D'Artagnan kjemper mot My Lady, men han også seksuelt tiltrukket av henne, og tar ingenting for å møte henne i mørket, gi seg ut for å være hennes egentlige elsker, Grev de Vard, og ha sex med henne uten at hun vet hvem han er. Og for i det hele tatt for å komme så langt, så har han skamløst utnyttet My Ladys kammerpike, Kitty, som dypt forelsket i ham. Og da har vi ikke engang kommet inn på de tallrike måtene My Lady bruker sin egen seksualitet på. En av hennes bedrifter å forføre en fundamentalistisk puritaner, trinn for trinn over mange kapitler, slik at han begår et drap for hennes skyld, og deretter prompte blir dømt til døden. Det jo ikke spesielt rart at dette slo an. Denne lette, ekstravagante omgangen med liv og død og sex og kjærlighet var jo så klart deilig eskapisme for samtidens publikum. Her fikk de et livlig anarki som de kunne lese om, kanskje mens de også kjente på litt forbudt frid. Men det morsomme at romanen har noe av denne effekten fremdeles. Og så nå det noe litt befriende over å lese om slik grenseløshet, der musketerene, som leserens litterære avatarer, flyter ut og inn av spenningsfylte situasjoner uten at det brukes tid på tunge moralske vurderinger, og som regel uten at det får konsekvenser. The Guardians litteraturkritiker Adam Thorpe har skrevet veldig godt om De tre musketerer. Han sier blant annet at den dampende og forstyrrende. Og så legger han til noe jeg synes godt sagt. Livet har den obsternasige vektløsheten det kan ha i barndommen. Det kan bare bli kastet bort så skjødesløst, fordi her, på disse sidene, det en fiktiv drøm, og alle udødelige. Vi kan tre inn i dette muntre og sanselige universet og ta del i dette lettsinnet, fordi det så åpenbart oppdiktet, så åpenbart høynet, at vi instinktivt skjønner at vi ikke trenger å ta dette med liv og død så fryktelig alvorlig. Og her vi også fremme ved noe av det som gjør at det verdt å prikke det lesende publikum på skulderen, særlig unge lesere og foreldrene deres, og minne dem på at De tre musketerer eksisterer. Og en skulle ikke tro at det var nødvendig, for dette en av de romanene som aldri har vært ute av trykk. Det har alltid vært mulig å få tak i et eksemplar av De tre musketerer. Så den har så langt klart seg helt fint på egen hånd. Men nå har barn og såkalte young adults i større grad enn før blitt en egen, definert og lukrativ målgruppe.
Titel på titel kommer ut hvert år og slåss om oppmerksomheten deres, og mye av det til forveksling likt bøker som har slått an hos samme målgruppe før. Det mulig for barn og unge tenåringer å lese kontinuerlig uten å bevege seg ut av en sjanger eller ut av historiene som har blitt publisert de siste par årene. Det blitt vanskeligere for en klassiker å trenge gjennom fernisset av nyere bestselgere. Når det sagt, så det selvfølgelig mye ved denne utviklingen som bra. Det bra at mange seriøse, kvalitetsbevisste forfattere vil skrive for barn og unge, og at de når frem til sitt publikum. Det mange som mener at klassikere som De tre musketerier har vært resirkulert 4, 5 eller 10 ganger for mye, og at dette ikke har noe å gjøre med kvaliteten på verket, men at de som kjøper bøker til barna dovent griper etter titler de selv kjenner igjen, og at det en god ting at denne sirkelen blir brutt. Det nok også utvilsomt sant at mange av de barnebokforfatterne og ungdomsbokforfatterne som arbeider i dag språklig og psykologisk mer ambisiøse enn mange av dem som i sin tid skrev klassikerne i sjangeren. Og her hører det med til historien at De tre musketerier så klart ikke opprinnelig var en ungdomsroman, men at den har blitt det etter hvert som den typen røverromaner blir sett på som den slag bøker du leser i ung alder og har gode minner om resten av livet, men sjelden plukker opp igjen. Men jeg vil altså likevel mene at De tre musketerier bør leses av nye generasjoner. At flere generasjoner og kull med barn bør løpe ut i hagen med mammas skjørt som kappe og hjemmelaget korde. Og særlig to argumenter viktige for meg i dette spørsmålet. For det første, det å lese gamle klassikere, det gjør deg åpen og mottagelig for det som litt fremmed, litt mystisk, som nevner klesdrakter og våpen og vaner og skikker du aldri har hørt om før, men som likevel har noe i seg som spennende og samtidig noe som på en merkelig måte også gjenkjennelig. Nylig diskuterte jeg det å lese klassikerne som barn med en god venn av meg, nemlig Bjørn Gabrielsen, som bokanmelder i Dagens Næringsliv. Og han skrev tilbake til meg og sa dette, og jeg siterer. Mange av bøkene jeg leste var jo eksplisitt ikke skrevet for meg. De var skrevet for 1800-tallskvinner, for 1700-tallslesere. De var skrevet for folk som ikke snakket norsk. De var skrevet for folk som var eldre. Jeg ble trent opp i å leve meg inn i de som var forskjellige fra meg, etter alle ytre parametre. Vi var ikke utstyrt med en begrensende tekst på utsiden som sa at dette var for 12-14-åringer. Sitat slutt. For det jo ikke til å komme fra at vi blitt veldig målgruppete i tankegangen, og vi lever i en verden der mange går hardt inn for å tilby oss noe som skal appellere spesifikt til en eller flere grupper vi tilhører. Nettopp derfor kan det være befriende å lese noe som ikke tar hensyn til hvem vi men som inviterer oss inn i en eventyrlig verden der det bare å henge på. For det andre, å lese en klassiker som De tre musketerier binder deg sammen med lesere fra forskjellige generasjoner og tider. Folk du ellers ikke ville hatt mye til felles med. Da Frankrike tapte krigen mot Preussen i 1870, og den franske keiseren Napoleon den tredje ble tatt til fange, da satt han i fangenskap og leste nettopp De tre musketerier. Dermed det grunnlag for å si at dersom min far og jeg og Napoleon den tredje ved et eller annet mirakel skulle møtes, så ville vi tre kunne sitte og ha en samtale om Athos tungsinn eller om Richelieus strategier. Og selv om dette møtet høyst hypotetisk, så synes jeg det har en verdi at noen fortellinger på denne måten går som store skip gjennom historien, og at vi hopper av dem, på dem eller av dem ut fra våre forskjellige historiske havner. Når De tre musketerier var et produkt av sin tid, så gjelder det naturligvis ikke bare innholdet, men også formatet. På 1830-tallet så hadde avisene og bladene oppdaget at dersom de ville holde på leserne, og dermed også på annonsørene, så var det få ting som var så effektivt som å fortelle et bruddstykke av en spennende historie og love fortsettelse i neste nummer. Og slik ble den født. Den navngjetne føljetongen. Fortelleformen som ble en av 1800-tallets dominerende litterære formater. Det var mange sider ved føljetongen som gjorde at den ble uglesett. Ofte var det snakk om historier som var skrevet i stor fart, og som var helt avhengig av å ha jevne og regelmessige cliffhangers for å holde på leserens oppmerksomhet. Mange så på gjennombruddet til føljetongen som en litterær parallell til det tvilsomme som hadde skjedd ellers i samfunnet.
Det skapte en følelse av at både varer og romaner nå ble masseprodusert. Og litteraturkritikeren Saint-Beuve kalte føljetongen foraktelig for industriell litteratur. Samtidig var det flere av århundrets store romaner som ble skrevet nettopp for å passe inn i denne særegne rytmen, blant annet de mest anerkjente verkene til Charles Dickens. Alexandre Dumas var ingen Dickens, det må sies, og han hadde også en litterær produksjon som kunne virke nettopp industriell. Dumas produserte rett og slett så mye tekst at det vanskelig å se for seg hvordan det kunne være menneskelig mulig. Han skrev rundt 650 bøker gjennom fire abnormt produktive tiår. I treårsperioden mellom 1843 og 1846 publiserte han nesten 43 000 boksider, deriblant Mursteinene, De tre musketerer og Greven av Monte Cristo. Dette var bare mulig ved hjelp av en liten hær av researchere og assistenter, samt i alle fall en arbeidsom medforfatter, August Mackay, som selv mente at han fikk heller lite anerkjennelse for å ha vært en betydelig del av konglomeratet som var kjent som Alexander Dumas. De mest kritiske røstene har hevdet at bøkene i praksis var skrevet av et kollektiv, men at Dumas fikk æren fordi han rett og slett var den mest populære forfatteren i Frankrike. Navnet hans kunne selge hva som helst. Men flere av de som har forsket på Dumas bøker, deriblant David Coward, som professor i fransk litteratur ved Universitetet i Leeds, mener at Dumas fullt fortjener å stå som bøkenes forfatter, og at beskyldningene om at han tok æren for andres arbeid overdrevne. Coward påpeker at det svært lett å kjenne igjen avsnittene som Mackay har skrevet, og at de merkbart flatere, uten Dumas karakteristiske tempo og humor som preger den absolutt største delen av forfatterskapet. Umberto Eco, som oversatte Greven av Monte Cristo til italiensk, mente å legge merke til at romanens sjarme delvis berodde på den karakteristiske og litt rotete stilen. Eco skriver, citat, «Jeg innså at romanen var, om ikke velskrevet, så i det minste skrevet slik den burde være, og at den ikke kunne vært skrevet på noen annen måte.» Denne karakteristiske og lett skjødesløse måten å skrive på var sånn sett typisk for den karakteristiske og lett skjødesløse forfatteren. Alexandre Dumas hadde en sterk personlighet og en svært fascinerende familiehistorie. Alexandre Dumas far var født i Karibien som sønn av en fransk marquis og en svart slave. Faren hans tok ham med til Frankrike, der han føk oppover i gradene i den franske hæren og ble general bare 31 år gammel. Da han var på vei hjem fra Napoleons hærtog i Egypt, havnet han i klammeri med myndighetene i Napoli og satt i fengsel der i 2 år. Det knekket helsen hans, og han døde kort tid etter at han kom hjem. Alexander var 4 år gammel på tiden da faren døde. Det lett å se sporene av faren i Dumas verk. Ikke bare har han en helt som sitter urettmessig innesperret i årevis i Greven av Monte Cristo. Det ble også sagt om general Dumas at han utkjempet og vant 3 dueller på en og samme ettermiddag. Og dette den samme situasjonen som sønnen skaper for sin helt, D'Artagnan. Men jeg for min del tror også at det går litt dypere enn det. Alexandre Dumas beundret sin døde far voldsomt. General Dumas var en heroisk skikkelse som ble med sønnen som et spøkelse inn i en tid som ikke lenger verdsatte det heroiske. Selv i Dumas moralsk vinglete historier lojalitet og heltemot noe som alltid belønnes. Men Alexander bar også med seg sin far på en annen måte. Den afrikanske avstammingen lå utenpå ham. Han var mørk i huden og hadde krusete mørkt hår, og ble jevnlig møtt med stygg rasisme. Som en av hans kritikere og motstandere skrev, «Skrap litt i huden på Monsieur Dumas, og så finner du barbaren, negeren.» Alexander Dumas var svært ambisiøs, kolossalt iherdig og alltid rastløs. Opptatt av penger, men også varm mot sine venner og generøs inntil ødselhet med penger så vel som med kjærlighet. Han brukte opp de betydelige honorarene sine så fort de kom inn, og hadde en rekke elskerinner, flere av dem så godt utstyrt med penger og posisjon at de kunne hjelpe ham økonomisk og karrieremessig. Og i denne voldsomme energien, denne voldsomme livsutfoldelsen, så aner man kanskje en mann som visste at han hadde så mye å bevise, at han måtte jobbe hardere enn andre for ikke å bli sett på som en fremmed. Dette en mann som selv etter at han ble Frankrikes mestselgende forfatter, ikke kunne slippe unna det at han når som helst kunne bli utdefinert.
Selv etter at han ble berømt og feiret, så identifiserte han seg kanskje tross alt mest med den unge mannen som red inn I Paris på en gammel gul hest. Uten navn eller rikdom, men overbevist om at han kunne erobre byen. Og han har fått generasjoner av lesere til å føle seg akkurat like. Takk for meg.